Das Dümmfell, ja, verstehe ich noch. For det var noe det var noe her som du måtte skru på både sender og mottaker eller hva det var, så nå må jeg begynne helt på begynnelsen igjen da. Nei. Det gjør vi ikke. Vi skal vi se, fortsetter der vi slapp. Vi holder på her med han Super Mario som gjør et skikkelig sprang fremover da, når han endelig får fremover og oppover, når han får tak i en datamaskin. Så i kapittel 1, som vi holder på med nå, som vi nesten ferdig med, så snakker det litt om hva er det som foregår på en typisk arbeidsplass. Og det er jo sånn at det meste av det du gjør, det er foran en skjerm og tastatur, så det går ikke an å observere det. Hvis du går og ser på noen jobber, så ser du ikke hva de holder på med. Og det setter jo noen krav til hvordan vi forholder oss til det her. Hva skal vi lære? Så innkjøp for eksempel gjøres, produksjon starter, salg gjennomføres, alt foregår på skjermen og tastaturet. Så uansett så må du håndtere en strøm av informasjon som kommer imot deg, og du må legge inn masse på tastaturet. Du må være operativ, du må vite hva du skal gjøre. Du må kunne lese informasjon, forstå informasjon, vite hvor får du tak i den. Hvor mye solgte vi forrige uke? Så at hvis du sitter på salgskontoret, kan ikke si ja, vet du, eller begynne å bla i noen papirer. Du må slå opp i ERP-systemet, finne det ut. Og det er jo lett å gjøre hvis du vet hvordan du skal gjøre det, selvfølgelig. Og du må legge inn informasjon. Så alt det her er det viktig at du kan. Og du trenger kunnskap om hvordan du kan bidra. Og for å kunne bidra, i en bedrift, så må du forstå litt av resten av bedriften også. Det nytter ikke at du sitter på salg og så selger alt du klarer, hvis ikke de i produksjon klarer å levere det, sant? Og så videre. Så det er ofte konflikter med det. Så for å få det her til prosessene til å flyte som en helhet, så må du forstå hvordan hele bedriften fungerer. Så da står det litt, bittelitt her i boka om organisasjon, hvordan en organisasjon er bygd opp. Hvem var det som holdt på med, tok organisasjonsfag? Var du? Så det er i hvert fall sånn at de fleste organisasjoner, også Høgskolen i Molde, og de fleste er organisert, såkalt funksjonell organisasjonsstruktur. Så de som holder på med salg, de sitter nå og selger, og de som holder på med produksjon, produserer, er jo på produksjon på Høgskolen og foreleser her, og så tilsvarende. Så de er typisk delt inn i avdelinger, så sånn i en bedrift, funksjonsorientert organisasjonsstruktur. Modell. Og innenfor hver sånn funksjon så er det ulike nivå. Så typisk operasjoner, de som sitter med daglige operasjoner på produksjon eller salg, og så har du en avdelingsledelse og kanskje en mellomledelse hvis det er et stort firma, og så en toppledelse. Sant? Og vi ser at det er jo, hvis du ser på dem, så sitter jo alle foran en skjerm da, så de kan ikke se ut fra hva det er. Og det er et annet karakteristisk trekk ved det her da, når vi ser på det. Kommer litt tilbake til det, at alle ser hva alle andre gjør i prinsippet. Sant? En gang jeg legger inn en forespørsel om produksjon, så kan i prinsippet alle se det. Sant? Og ikke bare alle som sitter rundt der nå, det er jo, legges jo inn i et datasystem, så det er i prinsippet alle i hele verden ser det. Sant? Så det er plutselig et voldsomt kraftig verktøy, så når du så du får at alle ser alt i prinsippet. Nå finnes det jo selvfølgelig, og mange bruker begrensninger i systemet. Så hvis du sitter på salg, så får du ikke lov å se på hva de holder på med i detalj bort på innkjøp. Kanskje du ser hva de gjør, men du får i hvert fall ikke lov å legge inn en innkjøpsordre hvis du sitter på salg, sånn at det ikke er rettighetene dine. Sånne ting ser ikke vi på her i hele tatt. For nå skal dere jobbe som selgere, dere skal jobbe som innkjøpere, som produksjonssjefer, så gjøre alle tingene, så vi har full tilgang til hele systemet. Ingen begrensning. Og det er litt unikt, så det opplever du ikke i bedriftene.
Og selvfølgelig i en bedrift så vi veldig fokusert på stadige forbedringer, og det ditt ansvar. Så for å kunne gjøre det så må du forstå hvordan alt henger sammen, ellers blir det vanskelig å bidra. Sant? Så du må forstå hvordan det foregår, så gjør man at alle har full tilgang til informasjon, vil jobbene endres dynamisk, ettersom alle bidrar til kontinuerlig forbedring av forretningsprosessene. En ideell verden, sant? Ofte så er det jo litt kniving mellom avdelingen og så videre. Men det er ikke lurt. Så hvorfor er de her forretningsprosessene så viktige? Det har blitt et eget fag her nå, og det øker, så hvis du googler så ser du egne sånne næringslivskonferanser flere i år om det og så videre. Sant? Og det er fordi at det er det vi gjør i bedriftene, så hvis du lager modeller eller tenker på prosessene, så kan du endre det og så videre som jeg snakket om. Og det er egentlig prosessene som er ledelsens verktøy for å implementere sin strategi. Sant? I boka så står det noen eksempler, blant annet fra Apple, sånn Steve Jobs, som dere har hørt om helt sikkert. Sant? Han gjorde jo om på forretningsprosessene, gjorde noen triks. Så han ble da i løpet av noen få år, så var nesten helt på grensen til konkurs, kunne få Apple gratis som trent. Så ble han verdens mest verdifulle selskap i 2012, bare på noen få år. Står det i siden i boka om det. Sant? Og da hovedtrekken er jo at de produserte masse datamaskiner. De hadde fabrikker, egne fabrikker i Irland og i Singapore, men det gikk jo skikkelig dårlig. Så tok han over han Steve Jobs igjen. Han var jo med i grunnlaget det, men så gikk han ut av Apple, og så kom han tilbake igjen. Og hva gjorde han? Han satt seg ned og så på forretningsprosessene. Hva er det vi holder på med her? Hva er det vi kan? Hva er det kundene vil ha? Så han effektiviserte og omorganiserte forretningsprosessene. Vi skal se litt grann hva han gjorde. Ja. Nei, lite i hvert fall. Ja, de driver jo en del med markedsføring da, men ja. Veldig mange andre bedrifter. Ja. Og de har en, han gjorde jo om, vi skal se på neste slide da, men han gjorde om siden du er inne på markedsføring, han gjorde jo om noe da, for det som var i gamle dager, for å si det sånn, så produserte de jo datamaskiner her, og hadde jo noen venner som drev og solgte Apple Computer da. Studerte, så solgte de, for de jobbet med sånn, altså salgslede, mens i dag vet du, så er det ikke sånn, sant? Gikk dårlig, og hva gjorde han mer? Jo, han heivet ut alle datasystemene og innførte SAP selvfølgelig i gåsøgne, men han innførte et ERP-system som holder rede på alle transaksjoner over hele verden. Så hvis du tar en sånn iPhone, alle, ja. Så hver gang du gjør noe, last ned en app, gjør noe, så skjer det noe borti, rasler det borti SAP-systemet borti USA. Ja, det gjør det også. Så det er helt utrolig, for at det går jo det worldwide, og alt, han har styr på alt hver minste lille detalj, og det er mange millioner brukere, sant? Samtidig, og det går som en kule. Og vi skal se senere noen bilder fra de her dataparkene, de er kilometer lang. Ja. Ja. Som heter. Kan du kalle det en spøk som er blitt som var for et par år tilbake. Macintosh, da ble som det sa most applicant crashes occurs in system hardware. Ja. Occurs in system hardware. Ja, og det var det som var slogan for Macintosh. Ja, altså det var folk spøkte med at altså Macintosh var en forkortelse for det. Ja. Ja, det gjorde den. Det var mange spøker, de vitsa, de for hardt med Macintosh, men Apple var jo unik. De var jo dem som kom med brukergrensesnittet som Windows har nå, og så videre. Så det var jo mange bra ting med Apple da, men han slutta jo Steve Jobs, så han var en sånn voldsom innovativ fyr da, og hadde nese for business, og det er ikke han kunne selv, da leide han inn dyktige folk eller samarbeidet med andre som gjorde det da. Men vi blir ikke å studere det her i detalj da, men i dag, hva er Apple i dag? De har fokus på forretningsprosesser som gir verdi for kundene, så heter det. De bryr seg egentlig ikke om andre ting. De har produktdesign og salgskanaler. Produksjon gjør de ikke. De har ingen som skrur noe som helst i Apple lenger. De bare kjøper det inn, sant? Og de selger via Apple Online Store, så salgskanalen der, så jeg prøvde å kjøpe en iPhone her. Til min svigermor skal jeg kjøpe en iPhone. Så jeg gikk inn,
her borte, nei, det var umulig å kjøpe, da må du ha abonnement. Ja vel, få noe et abonnement da. Nei, hun må møte opp personlig, for at det veldig viktig, for ellers kan jo telefonen misbrukes og så videre, men hun bor jo ikke her. Ja, hva skal jeg gjøre? Nei, det umulig å kjøpe en iPhone uten abonnement. Ja, greit, men jeg skulle til Oslo dagen etter, så tenkte jeg, jeg går inn på Apple Store i Oslo. Så det var noe greit, så jeg for inn der da. Å nei, nei, du kan ikke kjøpe noe iPhone uten å betegne abonnement. Vi har ikke noe med Apple å gjøre, vi bare låner navnet deres. Så App Store i Oslo, den Apple-butikken i Oslo og i Ålesund, de kan ikke lov å selge en iPhone heller, uten abonnement. Så eneste måten å få kjøpt en iPhone på, det er via online, hvis du ikke tegner abonnement samtidig da. Og der gjorde han for å komme veldig nært kunden. Han var lei alle de mellomleddene. Han ville vite hva kundene tenkte. Han følger med. Hver eneste gang du laster ned noe, så går prognosen opp og ned. Vet du. De sitter og følger med i detalj hva alle vi gjør til enhver tid. Sant? Og det var for skikkelig nære til kundene, så kan de være mye mer på hugget hele tiden. Sant? Og det er jo ikke bare de. Det er jo, ja, alle ser jo det her og vet jo det. Så nå prøver jo alle store selskap litt mye av det samme da. Men hele grunnen til at det hele tatt er mulig, det er jo mye av den teknologien som ligger under, at du får sånn synlighet til hva som foregår. Og du kombinerer det jo med andre ting også, da, selvfølgelig informasjon, men det er utrolig imponerende. Det har jo vært gjennomstudert, og bøkene har du kanskje lest, fra Steve Jobs for eksempel. Så det er et eksempel på, egentlig der det går bare på et eksempel, at forretningsprosesser de er uhyre viktige. Så har du kontrollen på dem, så kan du gjøre ting. Hvis du er rot, og du ikke ser helheten, så blir det jo, skal vi se hvor er denne, Steven, gikk dårlig, ja. Sant? Her gikk dårlig. Mange kunne jo tenke seg, ok, vi må ned til Singapore, reise ned nå og se hva er de holdt på med på fabrikken. Vi må kutte kostnadene nå. Kutt kostnadene, halvparten av kostnadene. Vi har ikke råd til det her. Sant? Eller du kunne gjøre andre grep, men så prøve å gjøre det du holder på med mer effektivt. Sant? Men det kan hende at det du gjorde egentlig ikke var vits å gjøre. Så det hjelper ikke å jobbe hardere hvis du jobber med feil ting. Sant? Det er litt av det som er. Du må jobbe med rette tingen. Så det er bedre å være smart enn å jobbe deg ihjel. Kanskje begge deler. Du må jobbe hardt, men du må jobbe med rette tingen. Så det er det som ligger litt under det her. Og for å komme dit og forstå hvordan du skal jobbe, hvor det lønner seg å jobbe hardt, så må du ha overblikket. Og det får det her da. Så i boka så bruker de tid på det.